under Super Bowl. Lurer på om hun kan få potetene dine. Du burde ikke gi dem bort. Hvor er vi? Ja, det kan vi spørre. Det er visst den gutten som vil danse. Ja vel, er jeg det? Kan du ikke sanse? Kom så. Ikke for langt. Hva? Samor. Samor, samor. Er du født i fjor? Du gjør narr. Si navnet ditt, tøs. Jeg heter Solveig. Og hva heter du? Per Gynt. Kom. Skal jeg svinge deg sprek og gild? Slipp meg! Hvorfor? Du er så vill! Ja, du skjems fordi jeg ser ut som en fant. Det gjør du ikke, det er ikke sant. Kom så. La meg gå i fred. Nei! Jeg kan skape meg om til et troll. Jeg skal komme for sengen din i natt klokken 12. Da må du ikke bilde deg inn, det er katten. For du skal vite, jeg er varulv om natten. Jeg skal bite deg over lender og rygg. Dans med meg, Solveig. Nå var du stygg.